Hallo, hallo alle sammen. Captain Dimitar her nå, og velkommen til The Amazing Spider-Man. Og vi skal fortsette der vi avsluttet sist. Som dere husker, så fant jeg et litt sånn mini-oppdrag der jeg kunne hoppe ned i et kumlokk, skulle jeg nesten til å si. Og her skal vi finne en som er savnet. Så vi skal bare sette i gang. Sånn. Wow. Okay. Ser dem det? Ja, det gjør det. Ja da, men vi tar dem vi. Skal vi se. Jeg trodde jeg skulle klare å ta den. Det var nesten. Skal vi se. Så er det du igjen nå. Vi starter actionfylt. Faktisk. Jeg vet ikke om at dette er mulig på ekse da, men greit nok det. Kanskje hvis jeg klarer å ta... Jeg skal prøve å være litt smart nå. Jeg tar disse to der. Jeg bare gjør det der nå, så skaffer vi litt action. Skal vi se. Så fortsetter vi bare å slå oss. Sånn. B, og så. B. Jeg ser at vi har en upgrade available. Så jeg skal utnytte meg for den. Skal vi se her nå. Der ja. Hva er dette? Increase the level of resistance to firearm attacks by 30%. Ok, vi gjør det vi. For jeg dør veldig fort når den skyter på meg. Så... Noe jeg kan interakte med... Det var ikke det jeg kom med fra, jo. Så... Ok, hvordan skal jeg løse... Ok, vent litt. Jeg må finne strøm. Strøm, tror jeg. Eller åpner han seg opp? Skal vi se. Ingenting åpner seg opp, men da tror jeg skal inn hit da. Ok, det var ikke her det var, nei. Ok. Skal vi se. Ok, jeg må inn dit. Jeg ser enda at jeg har en upgrade available. Så for å utnytte meg ut av den, så tar vi... Ikke den. Den. Ok. Hvordan... skal vi løse dette problemet? Jeg må få brukt den. Jeg må bort... Kikke om at det er noe her borte. Nå forvirrer jeg bare meg selv. Der ja. Så, interact med den. Så hopper vi. Så stopper vi denne her nå. Sånn. Og så interakter vi med denne. Så lager vi strøm. Og så har jeg tenkt å løpe rett igjennom, men vi må stoppe nå. Sånn. Så går vi til neste rom, hvis det er sånn det fungerer. Skal vi se. Ja, her er neste rom. Ha det bra, folkens. Dere tok meg. Nei, hva skal jeg gjøre? Kom igjen. Skal vi se. Sånn, og så. Sånn, og...
funnet ut en lett teknikk nå, vet du, at når jeg kommer opp i gange 5, så trenger jeg bare trykke B, eller slår dem en gang, så dere ser at de får sånn besvimelses, altså at det ser ut som de besvimer over hodet, som at de skulle se stjerne, så er det bare å trykke en gang X, og så en gang B, så er de ute. Da tar du noen signature move. Så, da har vi lært litt av seg da. As much as this place needs to be aired out, I don't think I can get through without stopping that fan. Vi har det her da. Noe vi kan interakte med. Ok, han snur i statu. Ok. Skal vi kikke, hva er det vi kan gjøre da? Vi kan, kan vi se hva som er her borte da. Jeg vet ikke hva det er plukket opp akkurat nå da, men... her borte har vi noe. Ah, ok. Samme gjelder her. Det blir som et puslespill dette her nå. Ok, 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 ok. Nå ser jeg allerede hva jeg kan gjøre. Skal vi se. Jeg ser hva jeg kan gjøre nå. Interacta med denne. Så dere ser den til venstre. Den til venstre nå. Den skal jeg ta ned. Så jeg skal vise dere. Vise i praksis hvordan jeg mener det. Hvis jeg hadde klart å komme ned der da. Hopp. Ok. Nei, hopp. Sånn. Ok, ta denne her bort hit. Så snur vi den igjen. Ja, det vet jeg. Snur vi den igjen, sånn så at jeg kan ta den andre vogna, der den sto. Og så den vogna som er til høyre, øverst til høyre. Der ja, den som beveger på seg. Flytter jeg dit den andre vogna var, og så har jeg klaring på å... få flyttet den andre, og så få... den som lufta. Sånn. Sånn, og så skal vi opp igjen, og så snur vi den igjen, og... hvis jeg hadde klart å komme opp da. Se. Sånn, ja. Og så nede. Og så interact. Så, da var ikke den så vanskelig som jeg hadde tenkt meg at det skulle være. Hvis det, hvis jeg hadde vært lenger enn det jeg skulle, så hadde jeg bare sagt noob til meg selv, for dette burde nå jeg klare. Uten problemer. Ok, hvem som står der? Og hvordan er alle dagene kommet seg dit? Sånn, jeg vil forbi. Og hvem er du? Oh dear, altså. Ah. Ok, det var bare å gå ned da. Jeg bare hopper ned. Ok, hva er det vi kan møte på her da? Jeg hører nok, ja. Ja, vent litt. Ser ut at jeg kan bruke den da. Ok. Så bare fortsette å gå bort da.
Skal vi se. Ingenting jeg kan gjøre her. Nei. Dette her kunne gått galt, dette. Skal vi se. Nei, Spider-Man. Spider-Man! Nei! Går det annet? Jeg føler meg virkelig dum der nå. Jeg må bare plutselig gjøre alt om igjen. Jeg trodde jeg hadde det da, men nei da. Sånn. Ok. Skal vi se. Ja, men det var jo ikke meningen at du skulle opp der da. Du skulle opp denne boksen der, og så... Bort dit. Og så bort dit. Bort dit. Bort dit. Og så skyter vi på disse. Hvorfor du gjør dette da? Sånn. Ok. Sånn. Problem løst. Ok, den åpner opp døra, ja. Så nå må jeg finne meg en vei opp, må ikke det. Jeg må velte, hva er dette? Interact. Takk. Det er vel bare å gå igjennom nå. Jeg holdt meg sånn å havne på strømmen. Skal vi se. Hvordan kommer jeg meg bort dit? Au. Det var oppe. Nei, jeg skal ikke ned. Jeg skal opp der, ja. Se her. Der. Nå skal vi se hvor den beasten gjorde sin nest. Skal vi se. Jeg liker ikke helt dette. Howdy! How about you let me take this gentleman and walk quietly out of here? Of course you won't. Bra at jeg tok på meg denne drakta her. Skal vi se. Hvis jeg klarer å ta uten problem, bare se her nå. Ikke, jeg trodde jeg skulle ta den enklere. Skal vi se. Skal vi se til den, ja. Der, ja. Signature move, og så signature move. Så tar vi enda signature move. Ok, jeg klarte ikke helt den nå. Nei. Dette kommer til å gå galt, da. Skal vi se. Jeg kommer til å dø hvis ikke han har sluttet å spytte på meg. Ok, skal vi se. Skal vi se. Der døde jeg. Det var nesten. Altså, jeg trengte bare få vekk disse folkens var der, så hadde jeg full kontroll. Men det er liksom han der hovedbossen som ødela for meg. Skip. Sånn. Skal vi se. Ok. Signature move. Ja da. Ok, vi må bare få vekk alle på en gang her. Signature move. Kom unna. Signature move, og signature move. Tatt vi tre stykker allerede. Sånn. Skal vi se, se nå hopper han. Skal vi se. Sånn.
Skal vi se. Vi må bare... Sånn, i... Signature move. Og så er det... Sånn, signature move. Kom igjen. Jeg er ikke redd for det. Skal vi se. Bare løp mot meg, du. Jeg trenger å få heal opp igjen. Ok, Nært nok. Skal vi se. Ja, for dette hjelper jo veldig. Kom igjen. Au, det er jo faktisk vondt. Oi! Skal vi se. Skal vi se, kom igjen. Oh god. Vi må bare fortsette å løpe rundt igjen, vi. Nesten. Oi! Nei. Ok, vi bare er litt grann til nå. Så har vi det. Det var nesten det. Skal vi se. Kom igjen. Hvor lenge tar det før at du... nei. Sånn. Der, ja. Jeg endelig tok igjen. Er du ok nok til å komme ut av her? This is not why I ran for office. I hear you. We'll get you out of here soon enough. Thanks, Spider-Man. But I'm not sure I can make it out on my own. Grab on then. Hope you've seen enough in here. Because the rest of it might be a blur. Okay. Jeg fikk en achievement. Ja, da har vi fått gjort den mini-oppdraget. Skal jeg vel sikkert hjelpe han ut, og så... Skal jeg vel sikkert hjelpe han dit han bor? Eller sende han på sykehuset? Jeg er ikke helt sikker. Bare vent og se nå da, når jeg får lov til å trykke start for å fortsette til en loading screen. Fantastisk loading screen. Nei, slapp å hjelpe han. Skal vi se. Hva er det å gjøre da? Vi har vel flere infekter her nå som jeg må hjelpe. Der borte har vi noe. Sånn. Skal vi se. Jeg hjelper denne personen her da, før vi avslutter. Skal vi se. Nå svinger jeg meg der når det er huset i nærheten. Så slipper jeg akkurat dette problemet. Skal vi se. Snart fremme nå. Hvor er sykehuset? Åja, det er snart. Hvis du tar taxi, så tror du måtte vente lenger, altså. Skal vi se. Nei, men folkens, om dere har likt episoden, så husk å gi den en like. Om dere vil se mer, så husk å abonnere på kanalen. Så snakkes vi til neste gang, folkens. Captain Demeter, over og ut. Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.